Vi har flere videoklipp her fra nyere ting som Daniel har vært med på. Og jeg vet ikke, skal du si noe om nyeste situasjonen med musikken før vi setter på den der? Ja, det kan jeg gjøre, vet du. Jeg er med i en gruppe nå som heter Agaron. Det er jeg og to andre. Så han ene er han Deadkey som var med på den der Diba. Og en til som heter Franchise. Vi er en trio som rapper på Warai. Og vi har en låt som er produsert av han Christian Olsen, som er kjempeaktiv i chatten her. Skriver masse morsomme ting. Så han lagde beaten. Og akkurat nå så er den på 19. plass på noe som heter Pinoy Mix. Hva heter det? Pinoy Mixdown eller noe sånt. Det er en, du kan kalle det topp 20 for filippinske låter da, på en TV-kanal som heter Mix. Så vi er på 19. plass av 20 der da, så det er litt kult. Den har vært på lista i 6 uker nå, fra den kom ut. Og det er slik at folk stemmer online da, og de som får mest stemmer er de som kommer på topp 20-lista. Så det er kult at folk stemmer på oss, og kult at vi er på en sånn liste, fordi vi lager musikk på Waray, som sagt, som er et minoritetsspråk. Så det er ganske sånn, jeg tenkte at det er ganske usannsynlig at den skulle komme på lista da. Jeg tenkte det er sikkert ikke mulig, men det var visst mulig, og det er kult. Agaron Kalayo heter den. Stemmer det at denne her er litt mindre choppete og hardcore, eller sånn tough guy-type rap? Ja, det stemmer. Det er mer sexy song, kan vi kalle det. Ok, skal vi sette på noe sexy song? Sjangeren er sexy song. Ok, greit. Da skal vi sette på en sexy song, og da hører vi verset til Daniel, og kanskje bitte litt før og litt etter. Baby, ano di mo ginhimuha akong girl, you change me. Ginpupugan ako nera nga kanatong ka. Waray hiralabag ko marasa, ito na batanta. Yagan mo pa dahil ikalaran pa. Baby, pakita akong hino ka good. I'ma take care of you like I should. I'ma show you how good I can good. Gusto ka ni denial pag akin rapo-dapo nga madao, hai mo kalayo. Nagulot ka pasong. Da skal vi se. Da kommer vi inn der, og da er videoen ferdig spilt. Altså Kalayo av gruppa Agaron med Daniel og Deadkey, er det ikke? Og en til? Deadkey og franchise, og sjangeren er som sagt sexy song. Og den heter Kalayo, det betyr flamme eller fire. Så greia er at det handler om en dame som er så digg da, at det er som om det brenner. Hun er så hot. Det er bra. Fire. Yeah. Fire.